Fire kasser på Nadderud. Vi fortsetter den fine trenden. Hva er umiddelbare tanker? Nei, i dag har vi full kontroll, og i dag spiller vi tidvis veldig fin fotball. Vi skårer fire mål. Vi kan skåre og bør skåre mange flere. Og selvfølgelig unødvendig å slippe inn to, men vi har full kontroll hele veien der. Og vi tar med oss tre poeng, vi er fornøyd med det. Hva er du mest fornøyd med i dag? Nei, jeg er fornøyd med angrepsspillet. Jeg er fornøyd med at spisser skårer mål, og at vi ser bra ut offensivt. Så det begynner å bli bra. Vi snakket litt om Gift i går. Da sa du at vi skulle være forsiktige med å ha for høye forventninger. Så leverer han to kjappe kasser i første gang her i dag. Blir det ikke enklere å senke de forventningene nå? Nei, ja, folk skal få lov til å hylle han. Og i dag er han veldig bra. Og hvis vi kan fortsette å levere det der, så blir det gøy etter hvert. Så vi er veldig fornøyd med det vi ser. Og han har hatt en veldig fin utvikling etter han kom hit. Så vi får se hvor langt det når. Så det er Brann borte neste. Der får vi jo en ordentlig test på hvor vi står. Ja, det blir fint. Vi gleder oss til den utfordringen. Det er det beste laget så langt, og da får vi teste nivået. Vi mener at vi bør være der og spille jevnt med dem. Og så er det bare å glede seg.